It's beautiful day to be alive. Endelig så skal vi begynne med dette prosjektet som jeg har holdt på med nå i så lang tid, men aldri fått i gang på grunn av corona. Så har butikker og alt vært stengt. Det har ikke vært lov å gå på besøk. Altså, dere har vært der. You know the feeling. Nå er det lov til å ha to på besøk. Så derfor så tenkte jeg, nå er det endelig lov å i hvert fall gå til én og starte denne prosessen. Så skal hete Organiserer hos. Og i denne episoden så er det min gode venninne, Martine Lunde, som jeg skal organisere kjøleskapet til. Og jeg gleder meg så massevis. Jeg har bestilt masse fra Clas Ohlson, som jeg skal hente nå. Så skal vi stikke til Martine. Ny leilighet. Det blir stas. Skal vi ta og organisere litt hjemme hos kjente tubere? Jeg tror at dette blir veldig bra. Dere vet at jeg elsker å organisere. Det er min sjel. Men det er jo sånn, jeg har sånn love-hate relationship til det. Fordi man blir jo sånn avhengig av det. Sånn som du ser, her så må alt være, det er jo snakket om 100 000 ganger, men alt må være på et visst sted. Akkurat som her inne. Akkurat som på skrivebordet mitt. Det er litt maniac. Men noe annet som også er en liten fun fact når jeg drar til Martine, er at jeg føler meg veldig presset med hva jeg skal ha på meg. Ikke på grunn av hun presser meg, men fordi at hun alltid er sminket, og fordi hun alltid har på seg nydelige bluser og skinny jeans. Og jeg bruker jo ikke sånne klær. Jeg bruker jo baggy, litt rare klær som jeg føler meg komfortabel i. Men jeg føler meg så lite kledd hos henne, så derfor så føler jeg at jeg alltid må pynte meg litt. Så jeg har tatt på meg gullsmykker, gullring. Jeg har tatt på meg en bluse som går sånn inn. Og så har jeg til og med tatt på meg skinny jeans, og det er jo... Det er jo ikke sånn jeg er, men sånn er det. Så skal jeg i tillegg, det er litt morsomt å vise dere, jeg skal levere disse bestillingene i dag. Som jeg gleder meg mest til, skal sende ut posten. Og så har jeg med meg bestillingen som Martine bestilte på butikken min. Så også veldig gøy. Den skal jeg ta med til henne. Så nå tror jeg at vi er klare til å dra. Da har jeg endelig kommet til leiligheten til Martine, og jeg får ikke lov til å vise dere hele leiligheten, men gled dere til leilighetstour. Oh my god, det er så fint der. Dette er Martine i en leilighet. Det er dødsfint. Jeg tittet i kjøleskapet. Oh my god. Jeg får helt vondt i sjelen min av det her. For det første, jeg har tatt ut cola-bokser. Altså i den boksen her, så er det to burker igjen. Og de har hun bare lagt. Hun har lagt hele esken inn i kjøleskapet. Så to cola-burker tok plassen her, som det kunne ha vært masse annet greier. Og det er for det meste, jeg ser at det er mye champis, mye øl, skampi, hva i alle, tiramisu og vårrull. Og så selvfølgelig masse frukt og grønt, fordi, fun fact, Martine er jo pesketarianer, og det skjedde egentlig på en litt morsom tid, fordi hun kom hjem fra farmen, tenkte at nå skal jeg aldri spise kjøtt igjen. Så dro vi på Max på Nordby, og da bestemte jeg meg for at jeg skal begynne å spise kjøtt igjen. Så det var en liten switch. Jeg føler at universet fortsatt er stabilt. Hvis dere hører noe lyd i bakgrunnen, så er det bare Alexander som spiller spill. Boys are boys. Am I right? Jeg tror egentlig det vi skal starte med er å ta alt ut av kjøleskapet, og så organisere de i ulike grupper. Så la oss bare begynne med å tømme alt. Å herregud, få stappa så sykt mye inn her. Det ser ut som en eksplosjon. Hun har mye god mat oppi her da, så det her er jo ting som jeg liker, så jeg setter jo pris på det. Og hun har blitt flinkere til å lage mat hjemme, hører jeg rykter om. Jeg har ikke sett det selv, så jeg vet ikke om det bare er conspiracy. Men alle dager er dette. Åh, vi hadde indisk i går. Kan jeg få en liten reklame med noe jeg har sett?
jeg har bare veldig lyst til å vise dere min nye veske, som made by Cornelia. Se på den veska her, hvor sykt fin blir ikke den her i sommer? Altså, jeg gleder meg så mye til å ha på meg en fin, hvit sommerkjole, ha på meg denne vesken her, og ikke nok med det, vet du. Jeg har kjøpt meg ringer også. Der har jeg en gul ring, og dere må ikke se på neglene mine. Så har vi en til, som Den ser sånn ut. Sjekk ut Instagrammen hennes her, hvor dere kan kjøpe heklede ting og ting Cornelia har laget selv. Altså, det så mye fint. Bare se på den veska her. Altså, den til å dø for, og jeg kan nesten ikke vente. Må stikke ned på brygga i sommer med den. Jeg har funnet ut en annen ting som du gjør, annet enn så hører ut som du får betalt for ting. Jeg har sett, jeg har gransket dine stories og dine videoer. Du gjør sånn med hendene dine. Men ikke for at jeg gjør sånn her, men du har dem klistret, du har fingrene klistret sammen. Litt sånn loffer hos en sel. Når du snakker så hører du litt sånn. Jeg er liksom nesten litt klar for den her. Ja, sant. Så du begynner her, så kommer du til å ende her. Oh yes. Se på videoene til Martine der hun snakker om bubble room og sånn. Det går jo sånn, og så sier hun at disse buksene, de er de beste. Faktisk. Altså, se på dette her. Jeg dør. For det første, disse tar alt for mye plass. Jeg pleier aldri å ha sånn drikke i kjøleskapet. Jeg kommer til å legge de samlet på bordet. Så kommer jeg til å begynne å organisere. Jeg kommer til å ta grønnsaker et sted. Så kommer jeg til å ta sauser og flytende ting. Sånn der. Det kommer jeg til å legge et sted. Og så får vi bare se hvor verden tar oss. Da har jeg sortert sånn noenlunde, så det eneste jeg skal gjøre nå er å ta opp det som jeg har kjøpt på Clas Ohlson. Og så skal jeg begynne å sortere de etter hvilken grupper som de skal bli sortert opp i. Skjønner dere? Så er det en Clas Ohlson haul. Sjekk dem opp. Jeg har kjøpt mange av disse. Disse er mine favoritter. Det er sånn som er lufttette. Så jeg har kjøpt disse, som man kan ha vann å drikke i, med sånn ordentlig tut på. Og disse går også an å ha i oppvaskmaskinen. Det er flere av disse. Og så har jeg kjøpt disse. Nå er jeg litt redd for at colaboksene er for lange. For jeg vet at Martine drikker masse cola, men jeg er litt redd for at jeg er for lange for den her, og da kommer jeg til å begynne å gråte. De er for lange. Så. Se her. De må være så korte for at det skal fungere. Og det var så dumt. Det skal være løsningsorienterte. Hvor mange får plass til på siden? Vet du hva? Dette kommer til å gå fint. Vi skal bare stekke mer opp. Jeg har kjøpt en sånn. Disse er veldig fine. Til å ha pasta i. For jeg vet at hun er veldig glad i pasta. Kjøpt en sånn. Og så har jeg kjøpt disse. Disse er like som jeg har hjemme. Som jeg har rømme, sylteagurk, jalapenos, oliven og sånne ting i. Jeg tror jeg kommer til å starte med det som jeg er helt sikker på. Og det er for det første disse. Som jeg skal ha drikke i. Og disse som også skal være i døra. Så jeg tror jeg starter med å fylle ting over på de.
grønt og frukt oppi disse. Så nå er det bare å bestemme seg hvor disse skal stå i kjøleskapet. Så jeg har tatt drikke oppi disse. Det er eplejus, så er det noe eple og bringebær, og så er det mandelmelk. Så er det ketchup, altså den, man kan jo ikke ta ut alt av ketchupflaska. Så gæren er jeg ikke. Oliven, jalapeno, salsa. Hva i alle dager heter det? Tzatziki! Åja! Vet du hva det er? Nei. Rømme. Må jeg bare finne ut hvor ting skal være her. Og Martine er ikke her, jeg vet ikke om dere, om jeg har fortalt det. Martine er ikke her, hun er nede. Så hun har ikke sett alt det som jeg har gjort. Så jeg skal overraske henne når hun kommer tilbake. Men nå skal jeg finne ut hvor alt skal sitte. For at bananer ikke skal bli brune, så må du henge de høyt. For da er det som at de er i et tre, sant? Fordi at de kommer fra trær. Ja. Så må de henge høyt, for da blir de ikke brune. Se. Mm. Det gjør de lenger da. Ja. Mm. Det er ikke sant. Er det ikke sant? Det er bare tull. Har du bare tullet det? Ja, men jeg tenkte kanskje hva med tyngden på. Oh no. Du fikk den puppen din her. Har du BH på? Ja! Ja, ok. Alex, jeg har ikke på meg hvit bluse uten BH. Ja, det var litt ferdig litt. Det er BH! Jesus Christ! Da har jeg skiftet til genser fordi at jeg sølte på meg. Og jeg tror at kjøleskapet hennes er ferdig nå. Kan vi få en liten før-bilde her? Og nå, god tid etterpå, så er dette etter. Så da har vi, altså jeg vet at denne her er ikke så fin, men ikke tenk på den. Så har vi drikken her. Disse forklarte jeg. Her har vi egg. Jeg liker også å ha egg løs og ikke oppi pappen, for det tar så sykt mye plass. Vi har også pestoen hennes, fordi hun spiser mye pasta. Og så har vi cola-boksene i denne. Caruana og noen sider. Så har vi noen godmorgen-yoghurter. Og så har vi bak her har vi noen desserter. Og så er det sopp, agurk og bringebær. Og bak er sånne ting som jeg vil gjemme litt, som jeg ikke fikk plass. Og her har vi drue, jordbær, blåbær. Bak så står tomat. Her er rucola og salat. Bak her så er, oi, bak her så er sitron og lime. Og så den nederste hyllen så er det en skuff som det er pålegg og mayonnaise og sånne ting. Så har vi ost, her har vi pasta og kjøttdeig. I skuffen til høyre så er det frukt og grønt som ikke fikk plass i disse. Og så til siden, venstre siden her, så er det litt sånn diverse ting som rester og sånt nå. Som ikke ser så fint ut da, vet du. Så nå tror jeg det er bare å få Martine opp hit og vise henne det nye kjøleskapet. Som jeg er veldig fornøyd med. Oh my god! Ja, jeg er så spent! Jeg er spent! Jeg gruer meg! Har du sett Alec? Mm. Så bra ut? Synes du sånn kjøleskapet ser på reklamefilm? Ah! Åpne opp. Ok, skal jeg råde det? Åh, hva kødder du? Du har bare kuttet allting opp. Har du tatt ut alt av sånne her og lagt opp i sånn? Mhm. Så sykt fint. Thank you. Åh, her er huset. Den der er helt sjuk. Det er jo ikke helt sjuk. Det der er faktisk helt sjukt. Alt ser så sykt mye digger. Ja, nå får man jo lyst til å bare spise. Jeg er sjokkert. Jeg forstår seriøst ingenting. Du er happy? Jeg er drithappy. Fy fader. Dette er noe alle burde gjøre. Hva er det her? Det er et tzatziki. Og det her er tapasaus, og det her er rømme. Rømme. Ikke sant? Skal jeg prøve å holde det sånn også? Ja, det må du. Fordi at alt det her kan du ta i oppvaskmaskinen bare. Ja. Det eneste du trenger å gjøre er å ta av strikken, så den ikke går i oppvaskmaskinen. Okay. Men de her også, alt kan gå i oppvaskmaskinen. Så jævlig digg. Mm.
Herregud. Så da må du prøve å holde det. Det ser så luksus ut, i stedet for å liksom ha det i kartong. I know, jeg litt sur på den, men ikke se på den. Herregud, dette ble dritbra. Så bra! Altså, jeg må ta et bilde og bare sende. I'm so happy for you.